Pirates Terrace, Kalle. De som følger deg har fått med deg at du er her. Fortell litt, hvor er vi? Hva skjer her? Nå er vi på den mest berømte beachen i Champagne, Tungvalen Beach. Det er en strand på 5 kilometer, og her ligger en del restauranter og en del ting. Og det er ikke vært tidligere så mye turistaktivitet her, men det har blitt mer og mer. Og når jeg kom til Champagne for 4 år siden, så møtte jeg det stedet her, og jeg ble introdusert for dette stedet, Pirate Terrace, som et veldig bra sted å gå og spise, og der var det mye hyggelige folk, og så ble jeg stamgjest her og ble kjent med hun som eier Pirate Terrace, som er vel kanskje en av de mest berømte restaurantene på Tungvalen Beach. Og så har det vært veldig mye omtale om det rundt hurtigruteskipet Kong Olav. Du har vært og hentet en del ting, kan vi få kikke litt grann? Vi skal gå og titte på det. Jeg begynte å jobbe med prosjektet for 2 år siden, og folk lo av meg og syntes at dette var dårlig, dumt og greier. Jeg ville aldri få ut noen ting, og dette er for sent og alt mulig. Og etter tiden har gått, så har folk mint meg på at hva var det vi sa, dette er folk til. Men jeg har tendens til å gå mine egne veier og ikke gi meg. Og så plutselig ble det en åpning, og nå har jeg fått ut en god del av det jeg ønsker meg. Og nå har jeg til og med mulighet til å få ut enda mer. Og en del av de tingene jeg lagret her inne på Pirate. Vi har jo planer om hva vi skal benytte disse tingene til. Noe skal vi selge for folk som er interessert i både i klenodier, i forskjellige ting. Og selvfølgelig hvis noen vil ha en lenestol fra Kong Olav i sin stue, så kan de også få det. Så vi åpner for alle muligheter. Her ser du en liten gruppe her. Den er fra første klasse ombord fra skipet. Og disse møblene, det er nesten utrolig. Det er skinn, og de er 65 år gamle. Og skinn er mykt og flott, og det er topp kvalitet. Og det er nesten utrolig hvordan de møblene har holdt seg. Men vi nordmenn er jo opptatt av dette. Hva sier Thaiene når du kommer trekkende med gamle møbler? Bare åpne armer her. Nei, de fleste har jo ikke, de har jo ikke... Hei, hei på deg. Nice to see you. Yes, see you. Yes. Nei, de fleste Thaiene er ikke så opptatt av det her. Og de er ikke opptatt av kultur og gamle ting i den forstand som vi er, men... Når det gjelder Kong Olav i skipet, så har det vært utrolig hvor mange som er interessert i den båten, altså. Ja. Og det ser jeg hva som har fulgt. Nå kommer det 10 sider i Vi Menn. Og hele førstesiden på Vi Menn, det er bare Kong Olav. Så det er tydelig at det er ikke bare de som har et forhold til skuta som er opptatt av dette her, men også masse andre mennesker. Ja, det fenger. Hva er den kista her da? Er det... Det er en skipskiste, og en eller annen type greie. Det var ikke noe mer til det, vet jeg faktisk ikke. Ja. Men det er fin som et bord. Her står det litt hulter i bulten nå. Og så vil jeg ha også... Dette her er verdifulle saker. Dette her er... veggkunst som er lavet av sjefdesigneren på Egersund Fajanse. Dette er virkelig klenodium. Og disse har vi mange av. De dekker omtrent en hel vegg av disse tingene her. Så de har vi fått lov å ta ned og tatt vare på. Hva vi gjør med dem, får se. Det er flere som kan være interessert i dette her, og det er klart at dette her er noe som de virkelig burde ta svare på. Vil du legge ut ting for salg? Vi kommer til å legge ut ting for salg, ja. Katalogisere litt og... Hva er det ut? En annen liten morsom sak. Ja. Og... Det som er ganske morsomt også, er... Disse her, Dale. Det hang jo masse... reklamebilder fra Dale Classic. Jeg har hengt der i 65 år da, jeg skulle ta. Var de sponsor på skipet? Jeg vet ikke, jeg har ikke funnet ut, jeg har ikke gått inn på det enda og sett noe på det. Nede i dalen.
Men jeg har en del utskjærte treskulpturer som har veggdekorasjon. Jeg har ikke her noen, du kan se det senere. Det er nordlandsbåter med fisker ombord. Hvem som har laget den kunsten vet jeg fortsatt ikke, men jeg har tenkt å prøve å finne ut. Så jeg har satt folk på saken i Norge, for jeg har en 30-40 sånne nordlandsbåter som er bygd slik at du kan feste dem på vegg. Og vi skal ombord hente mer. Vi skal mest sannsynlig få ut mer fra kongehøyfjordgarden, kabinen hans. Og vi skal få en del ting fra styrelse. Så vi er ikke ferdige. Hva er det som har gått tapt, som du ikke finner? Nei, jeg har ikke klart å finne skipsklokka. Her er det også. Kong Olav. De har malt på Bangkok, da. Og så har vi... Det måtte du ta vare på. Redningsvest, vi trenger jo redningsvest. Safety first. Safety first, yes. Men livbåter og en del sånne ting... De er borte. Og vi har fått ut en del... Vi hadde håpet å få ut en del kjøkkenutstyr, tallerker og kopper og kar og en del ting der. Mye av det er dessverre stjålet der borte. Hva som har skjedd, det vet jeg ikke. Vi har fått ut en del stålfat. Som det har logoen til Stavanger Dampstyrselskap på fortsatt, så noe har vi redda, men det som var håpet mitt er å få dekketøy med Kong Olav navnet på. Men thaiene har jo et nesten gudaktig forhold til kongen sin. Har du fått en reaksjon på hva de synes om at det ligger et skip med norsk kongenavn og ryster i Renan? Jeg har ikke fått så veldig mye respons på det i noe som helst måte, men bortsett fra de thaiene sånn som hun Fon her, som driver her, som er en velutdannet dame med universitetsutdannelse og har vært litt ute og reist, hun synes at hun har sagt til meg første gang hun så båten, at hvordan kan noen la en skute med et kongenavn ligge og bli en sånn forfatning? Hva vet du nå om hva som skjer med skipet fremover? Altså, foreløpig så kommer jo båten til å bli liggende her en periode til, det er skjønt. Men de planlegger å hugge båten så fort den plassen som den skal hugges på er klar. Og det var en slepebåt der, når vi var der og hentet noen møbler første gangen. Da var det slepebåt som lå oppe, og den testet forholdene i elva der, i fjordarmen der. Med dybder og sånn hvordan det var. Slik at det kan være veldig nært forstående det hele. Jeg har en god idé på hva vi kan gjøre videre. Jeg har fått veldig mye forespørsel om de kan komme ombord i skuta. Og jeg har ikke svart noe klart på det, men så har jeg snakket med han politisjefen her. Og sagt han at hvis nå butterbåten blir der, kan vi lage en skikkelig gangbru. Så kan vi invitere folk ombord, grupper og folk som er ombord og se. Skuta sånn som den er nå. Så kan du tjene litt penger på det, og så kan kanskje vi tjene litt penger på det også. Og så kan vi sammen gjøre litt business på det her. Så, og det tente han egentlig på. Så, men det kommer an på hvor lenge båten blir der, det vet vi ikke. Ok, så alt er det løse luften med fremtiden når... Det er fortsatt det løse luften. Men at den skal hugges på et eller annet tidspunkt, det er sikkert.